Vi vet at en reineier har funnet flere dyr påkjørt nær den russiske grensen. Sporene indikerer at de er kommet fra russisk side, kjørt inn på norsk territorium, snudd og kjørt tilbake. Are we talking about a military conflict? Hans Martin, come and work with us. Og det er i vår interesse at du tar den jobben. Maxim Ivanov. He's in prison for robbery and assault. Since when? 2 years. Du vet at det er bursdagen til Maja? Ja, jeg vet det. Jeg kan sikkert tilbake på ettermiddagen. Det går greit, det. Tror du ikke? Yves Sinclair ringte, og de vil at jeg skal lede det nye fattigdomsprosjektet fra Paris. Jeg vet ikke om jeg vil at du skal komme ned. Jeg beklager, Jesper, men det er ikke mulig å være med på dette lenger. Så dere tenker altså å forlate regjeringen uten statsministerens godkjennelse? Trenger ikke din godkjennelse. Deres Majestet. Ja, på bakgrunn av det som nå er blitt mistillit i Stortinget, så er jeg kommet for å be om avskjed. Ja, da får jeg be deg om råd. Hvem skal jeg spørre om å danne ny regjering? Ditt parti er det største på Stortinget. Ja, jeg beklager Deres Majestet, men foreløpig har man ikke klart å enes om en ny kandidat. Dere er folkevalgt. Det forventes at dere tar ansvar. Jeg kan forsikre kongen om at det er virkelig forsøkt her nå, men innad i partiet klarer man ikke å enes om annet enn at jeg ikke har tillit. Da ber jeg deg om å foreta de løpende forretninger inntil dere kan enes om en ny regjering. Takk, Deres Majestet. Emil. Han har blitt så stor. Ja, han er glad i mat. Hva skal du? Jeg skal i en middag med en ny investor. Så flott da. Ja, Det er veldig bra. jeg er litt nervøs. Du må bare si fra hvis jeg kan... Kan vi ikke bare snakke senere? Ja. Ha det. Ha det fint da. Du ser kjempefin ut. Takk. Once you were on Seafolk and you sailed upon the sea. Crossed the roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherlode of black and cold. Kom. Vil du ha en kaffe? Ja, takk. Det var en helt utrolig flott begravelse du hadde klart å lage. Ja, hva fint. Det er imponerende. Så hvordan går det? Går opp og ned. Du, Du må si fra hvis du trenger hjelp til et eller annet, så stiller jeg opp. tusen takk. Nå sier fra du også. Godt å se deg.
Jeg ville at du skulle se den her først. Hvorfor gjør du det? For jeg skylder Thomas dette. At politiet bare har henlagt denne saken, det er Ja. helt vanvittig. Det var en ulykke. De fant ingenting. Det er jo ikke første gang at russerne har tatt livet av en journalist. De har ikke Ikke vær naiv. Ikke vær så naiv. Vær så snill, Dag. Jeg orker det ikke. La være. La meg slippe. Du, jeg beklager, men jeg vil informere deg først om dette her. Det kommer på i morgen. De krysser grensen til fots. Vi vet med sikkerhet at mer enn 200 individer har krysset grensen på denne måten. Men det dreier seg også om store mørketall. Vet vi noe mer om hva de gjør her? Mange opererer innenfor det russiske hovedkvarteret, men det gjelder ikke alle. Hva vet vi om de andre? De er spredt over hele landet i ulike sivile engasjementer. Dette her er Lev Kuleshov. Han har vi fulgt med på en stund. Han bor på Tøyen og jobber i et lite IT-firma. Vi tror han er en av de som tok seg over grensen i Finnmark. Men det er vel ikke noe nytt at vi har utenlandske etterretningsfolk i Norge? Nei, men dette er annerledes. Kuleshov er tidligere FSB-offiser. Han har ledet militære operasjoner i Georgia, Tsjetsjenia. Små grupper som infiltrerer lokalbefolkningen og slår til innenfra. Den mannen er militær, han er soldat. Og vi tror han er i Norge som sovende agent. Forstår jeg deg riktig nå, sier du at vi kan ha flere hundre topptrente spesialsoldater gående rundt i landet? Vi kjenner ikke antallet, men vi vet at det gjemmer seg blant sivile. Hei, beklager. Pressen er klar for en kommentar om regjeringskrisen når dere er ferdig. Her har du noen punkter. Takk, Anita. Så vi kan ikke finne ut hvem de er, vi kan ikke finne ut hvor mange de er, fordi de er, hva skal jeg si, forkledd som vanlige russere? Nei, jeg skjønner. Hva gjør vi? God formiddag. Jeg vet at dere har fått høre jeg skal kommentere forretningsministeriet. Det overlater jeg til Stortingets presidentskap. Det er i Stortinget den parlamentariske krisen skal løses. Min oppgave som statsminister er å løse landets øvrige problemer. Vi har i den siste tiden merket en stor økning av russere som oppholder seg i Norge uten tillatelse. Det er totalt uakseptabelt. Derfor vil jeg nå i formiddag instruere politiet til en kraftig økt innsats for å anholde og uttransportere denne uønskede gruppen. Og jeg minner om at dersom du er arbeidsgiver for personer uten oppholds- og arbeidstillatelse, da bryter du norsk lov. For å unngå selv å bli straffet, bør du rapportere om forholdet snarest mulig. Are you okay, Jesper? Oh, actually, I'm doing very well. I'm only asking because you made an unwise statement today. I'm really very sorry if you feel offended about it, but that was not the intention. I just wanted to point out that Norwegian immigration... I would like you to go public and retract it. With all respect, Miss Sidorova, you're not going to tell me what to say to Norwegian people. Come on, Jesper. What have we been doing all this time? Of course you are going to retract it. You're not going to risk peaceful collaboration between our people. I'm hearing what you're saying. Good. Thank you. Ja, som vi ser, dette er altså den første gruppa russere uten visum som blir sendt ut av landet.
Statsminister Jesper Berg har i dag kunngjort ekstrabevilgninger til politiets utlendingsenhet for å få fortgang i utsendelsene som her på Trandum. Politiet har også foretatt en rekke arrestasjoner på russere de mistenkt for å drive ulovlig militær virksomhet i Norge, såkalte femtekolonister. Det forventes en kommentar fra statsminister Jesper Berg senere i kveld. Djupvik. Russerne er nervøse nå. Det er kanskje undervurdert norsk etterretning? Ikke nå lenger. Har de noen mistanke om hvorfor vi treffer så bra? Hvorfor vi plutselig har blitt effektive? Jeg vet ikke, men arrestasjonen av Lev Kuleshov vakte store reaksjoner. Ok, men det er bra. Da jobber vi riktig. Kjenner du noen av disse? Vent, han der kjenner jeg. Andrej Bovarin. Han jobber med aksjoner rettet mot Fritt Norge. Samme som meg. Hi. Hi, I'm Bente. Hi. Bente, okay. Follow me. You can just store your stuff in the basement and find anywhere to sleep at night and just make sure it's absolutely tight in the morning and we'll be fine, okay? Yeah. Det her er snilt av deg. Jesper Berg, du er kjent for din samarbeidslinje med russerne. Hvorfor ser vi denne plutselige kursendringen i din politikk? Ja, vi ser ikke egentlig en endring i min politikk. Det vi ser en endring i, det er antallet russere som oppholder seg ulovlig i landet vårt. Ja, har vi en grunn til å frykte disse russerne? Opplever du dem som en trussel? Det er nettopp det vi ikke vet svaret på. Derfor er det så viktig at vi nå handler resolutt. Unnskyld meg. Anders Knudsen, I don't think we have been introduced properly, though. You are an ex-minister. You look fresh. Work in Parliament must have reinvigorated you. I had to resign. I can't run environmental politics while you're here. Why not? You run our oil production. Oil is not the only resource of energy. It's exactly what Jesper Berg would say. The thorium project was not Jesper Berg's idea, was it? I proposed the idea, yes. Oh, it's been great success. But in order to have an effect on our climate, you have to expand rapidly. Yeah, that's right. Our strategy was to lead by example and hope that other countries would follow. I can help you to achieve that. How? Russia has more than 50 nuclear power plants. And they can all be adapted to run on thorium. And how did Jesper Berg react to your proposal? Forget Jesper Berg. It's a shame that your parliament cannot agree on his replacement. Think about it. Here. Чисто. There. Чисто. Clear. Чисто. Andre, look at this. Right here. Shit. Look at that, huh?
think the police have been at my house. I can't get hold of my wife. Your wife? No. I told her to go to the headquarters if the immigration police came around looking for me. What's her name? Elvira. She's 8 months pregnant. Мужики, грузите все в фургон и за нами на базу. Поторапливайтесь. Should be all right. Поехали. Let's take this car. Извиняюсь за беспокойство, случайно не видели девушку на 8-м месяце беременности? Такая красивая, зовут Эльвира. Нет. Извиняюсь за беспокойство, случайно не видели девушку на 8-м месяце беременности? Такая зовут Эльвира. Come with me, Dubfik. Miss Sidorova. Yuvik, I've heard you found a hideout for the resistance movement. Yes, but I'm afraid there are more places like this. This is Zahar Gusev. We appreciate what you've done here today, Dubfik. You can go home now. We will call you when we need your assistance. Okay. Visste du om dette her? Ja. Det var Anita som ba meg snakke med deg. Og jeg tror vi er enige om at du vil se verdien i denne avtalen. Altså. Nei, jeg ser ikke noen som helst verdi i å lage noen form for avtale med russerne før de er ute av landet. Jesper, det kan hende at det er noe i dette. Hva sa du? Jesper. Dette er en avtale med konkrete kraftselskap i Russland. Og de er ute etter vår thoriumteknologi, fordi at vi har bevist at den er lønnsom. Okay, så det du sier er at hvis jeg signerer disse avtalene, da kommer dere tilbake, da har vi en fungerende regjering? Ja. Du signerer, og den nye regjeringen verifiserer. Den nye regjeringen, ja. Jesper, dette er din mulighet til å fratre med verdighet. Og få en stor seier for klimaet i Lomo. Klima? Det er tross alt derfor vi begynte med politikken. Det er akkurat dette her. Ja. Jeg skjønner alt du sier, Anders. Du ber meg om å be kongen om å peke på en ny statsminister som har lettere for å samarbeide med russerne. Så nå må du bare fortelle meg, hvem skal jeg be kongen om å peke på? Da må vi diskutere innad i gruppa, og så kommer vi frem til det. Jeg tror at første bud når man vil bli statsminister, Anders, det er at man tør å si det høyt. Hør her. Jeg var for svak for russerne. Russerne oppfattet min sosialdemokratiske dannelse som feighet. Hvordan i all verden tror du de kommer til å oppfatte deg? Hei, er det Dag jeg snakker med? Ja, det stemmer. Ja, det er Ingrid Bø fra PST her. Ok. Jeg ser at du skriver at Thomas Eriksen holdt på med en sak om en russer som skulle vært på Viksund den dagen bomba gikk av. Ja, det stemmer. Har du den saken? Nei, den saken den var for BBC. Du skjønner, Thomas Eriksen han jobbet ikke for oss lenger. Har du et navn på noen i redaksjonen der?
Thomas Eriksens død øker etter at avisen Ny Tid kom med sterke påstander om at russiske myndigheter skal være involvert i dødsfallet. Aslak, hvordan vurderer du innholdet i disse påstandene? Ja, det er jo ikke første gang Russland... Hei. Ingrid Bø. PST. Hei. Er det greit at jeg kommer inn? Vet du hva han skulle i Finnmark? Jeg vet bare at han skulle dekke militærøvelsen. Skulle han møte noen der oppe? Ikke det jeg vet. Når var sist gang du snakket med han? Det var rett før han dro. Så han ringte ikke fra Finnmark? Sendte ikke noe SMS eller la igjen beskjed? Nå hadde han glemt telefonen sin, ikke sant? Den har dere jo. Hva med maskiner? Har han jobbet på noen maskiner som politiet ikke har beslaglagt? Det vet jeg ikke, det kan han ha gjort, men vi har ikke noe her. Backup, pleide han å ta det? Vi har en kasse her borte, jeg vet ikke hva som er oppi. Her. Er det noe greier? Jeg vet ikke hva det er for noe. Er vi ferdig snart nå? Ja, kan jeg ta med den der? Absolutt, det kan du. Ja, da tror jeg ikke jeg har noen flere spørsmål. Maja? Maja, kan du åpne? Maja, kan du åpne døren? Maja! Det er min feil. Hva er det som er din feil? At pappa døde. Du, jenta mi, hva er det du sier for noe? Det er jo selvfølgelig ikke din feil. Kan du åpne for meg? Maja, kan du åpne døren? Hvorfor føler du at det er din feil? Hvorfor tenker du det? Han ringte meg. Han ringte deg? Jeg tok ikke telefonen. Du, det er ikke din feil. Hei, lille skurk. Det er meg her. Du sitter vel og stapper deg kake og tenker ikke på å spare noe til meg. Jeg håper du har verdens beste bursdag. Ring hvis du får tid, og så ses vi snart, og hils den bakkemammaen din på meg. Hei, lille skurk. Det er meg her. Du, det der er... Du skjønner at det ikke er din skyld, liksom. Du vet det. Prøvde å ringe tilbake, men så svarte hun russisk eller noe. De som tok telefonen var russiske? Jeg tror det var russisk. Hi, who am I speaking to? Okay. No, thank you. Det er helt riktig. Så få høre på den beskjeden. Selvfølgelig. Vi setter opp et møte så fort vi kan. Ha en fin dag. Hei. God morgen. God morgen. Skal ha en kaffe. Politimesteren ringte. Russland nekter å ta imot russerne vi har sendt ut. De kan ikke nekte det. Så lenge vi kan dokumentere at de er russere, så må de ta dem imot. Men flyene får ikke landingstillatelse. Dobbeltkort av det. De får ikke landingstillatelse i Moskva. Så politimesteren sier at de er nødt til å trappe ned aksjonene. Hva? Nei, de skal ikke trappes ned. Nei, men det hoper seg på transittmottakene. Det er helt meningsløst å fortsette å arrestere hvis vi ikke har noe sted å sende dem. Men vi sender dem til Svalbard. Til Svalbard? Ja. Vi flyr dem til Longyearbyen, og så frakter vi dem inn til Barentsburg. Ja,
Da må vi finne ut av Svalbardtraktaten først og snakke med regjeringsadvokaten. Ja, Jeg kan fint, ikke få si en at det er uttalelse av dem, riktig. mens flyene til Longyearbyen i dag. Here you go. Have a nice day. Thank you. I'm sorry, I'll send someone down to pay. Okay. Jeg tror ikke det er en veldig god idé å legge seg ut med USA og Storbritannia og Danmark og Sverige. For det første så vet jeg ikke om vi legger oss ut. For det andre, hvis vi gjør det, så er det veldig bra at de får noe å reagere på. Det er betimelig å spørre om det. Ja. Da synes jeg det er betimelig for meg også å spørre om hvilken rolle jeg egentlig har her nå, for jeg forstår ikke, jeg opplever at du ikke lytter. Du handler før jeg i det hele tatt rekker Ja, å men det liksom kan, nå vil jeg bare at du skal ringe politimesteren. Det kan jo ikke være sånn. Давай его в столу. К столу его. Иди его, сади, зажай его к столу. Быстрее! Sit down! Привязывай его. Jeg ser dere statsministeren ved kaffebaren for 20 minutter siden. Vi tror det er han her som slapp inn gisseltagerne. Han har jobbet i regjeringsbygg under navnet Marek Kawinski, polsk. Hva hans egentlige navn er? Ja, vi holder på å finne ut av det nå. Og de her terroristene, er vi sikre på at det er russere? Livvaktene melder om at de snakker russisk sammen. Og denne Marek, hvor lenge har han vært ansatt? Marek har vært ansatt i 13 måneder. 13 måneder? 13 måneder. Det er lenge før russerne offisielt kom til landet. Anita, se på meg. Dette går fint. Bare nikk ned, si. Det går fint. Skjønner du det? Det går fint. Det er så. Jeg har fått tak i Sidorova. Ministers, we are outraged. This is an unacceptable attack on the Prime Minister and on your country. The perpetrators speak Russian. Do you know who they are? No, but I can only assume that these are desperate people provoked by Jesper Berg's recent unwise actions against the Russians. Those people have previous link with the Russian army or even the Secret Service. Well, I can only assure you that they have nothing to do with my office. Would you be willing to help us? How? To get in touch with this group? No. We would then be associated with the group, and if something were to happen to your Prime Minister, we would be held accountable. Yes, that will happen anyway. We do not negotiate with terrorists. Går det bra med deg? Дай ему воды Jeg немножко. glemte å si fra at noen skulle betale for kaffen din. Эй, дай ему воды. Yeah, okay. My guard, could he have some water? Hey, sit down. Please. This is Call your not government. necessary. Call your government. We do what you say. Just tell us. De sier at de har 4 krav. De vil at de russerne som er arrestert, skal løslates. Og de vil ha slutt på alle utvisninger. Selv så skal de ha fri ferdsel ut av landet. Предъявление объявления премьер-министру Норвегии по статье 7 согласно Римскому договору и безопасный выезд из страны.
prime minister has been deliberately provoking the Russian people. That's why some of them became so desperate. I understand. I would like to resolve this. But the whole world wants to make a connection between me and the terrorists. Why has he become so irresponsible all of a sudden? Let me negotiate on your behalf without implicating you or your government. Are you suggesting this to save your prime minister? Yes. Both of you want the same thing, the same peaceful solution. If you want to find a peaceful solution, you have to convince him to give in to at least some of their demands. I will. Be careful, Hans Martin. These are ruthless men, and I don't control them. No problem. Har Sidorova noe med aksjonen å gjøre? Jeg har ingen informasjon som tyder på det. Men vet du noe om gisseltakerne, hvem de er? Nei. Har det skjedd noen endringer i siste? Det er en del ting som tyder på at Sidorova har mistet tilliten fra Moskva. Hvordan da? De har sendt en ny etterretningssjef, Gåsev. Han har tatt over for Serkin. Sidorova liker han ikke. Ja, men er det ditt inntrykk at Sidorova ønsker dialog for å få løst konflikten? Sidorova ønsker en fredelig løsning, og hun vil at de skal forhandle på hennes vegne. It's you, Big. Okay. I'm unarmed. Is he okay? He's okay. You okay? You're okay? Delta 05, da er Egyptik inne. Delta 05 til samtlige. Avvent til alle mål er i sikte. Terroristene har til enhver tid våpnene rettet mot statsministeren. Det er derfor meget viktig at vi har alle 4 målene i sikte samtidig. Sit down. Бери его на понт, рыжую на пол, пушку к голове и поставь, тогда он будет покладистым. Jesper, hvis det viktigste nå er at du går med på å avslutte politiaksjoner. Vi kan ikke gå med på noe som helst. Jo, det viktigste er å få dere ut herfra. Jeg skjønner ikke hva du driver med. Vi forhandler ikke med terrorister. Hey, in English. Sorry, I'm just saying that I don't believe that you guys are acting on your own. I think you got strict orders from higher up. Okay. Shut up! Okay. Let's find a solution here, okay? Okay, let's just shut up. If it's you guys, then tell me, Roma Treaty Article 7. What is it? Shut the fuck up! Tell me about the Roma Det har Treaty. ingenting med Sidorova å gjøre, Jesper. Å nei? Nei. Давай на пол ее, короче. We have been giving you our demands. You either give in to them or you watch her die right now. Yeah, that's okay. Let her go. If you let her So go... you do agree then? If you let her go, I'll agree to all your demands. Let her go. De har bevegelse. Ser ut som de skal løslate Golf 2. Delta 5 til Delta 7. Har dere skuddmulighet på samtlige tango? Delta 07. Negativt. Har ikke mål i sikte. Golf 2 er bekreftet løslatt. Chopper will be here in a minute now. Давайте, ребята, готовимся к отъезду. We're taking the Prime Minister with us. No, that's not part of the agreement. Cannot take any risks. Hvis de får meg med det helikopteret, da dreper de meg. Давай его на ноги. Come on, let's go. Selvfølgelig gjør de det. Det er dette som har vært planen. Det er det. Okay? If you do this, you will accomplish nothing. Не-не-не, стой, ты часов вырубишь, нас потом самих вырубишь. Listen, this is what to do. Take me to the headquarters and leave him to the Часов police. вырубишь, нас потом вырубят, блядь. Andre, please listen to me. You can stop this. You have to stop this now, okay?
Bare ta pulsen ned. Pust. Pulsen 40. Stabil tilstand. Hvordan går det med deg? Det går overraskende fint. Er du skadet, eller? Nei, jeg er helt fin, jeg. Jeg har ikke noe skader, ingenting. Altså, alle her sier at du må komme deg hit i trygg. Hva da? Jeg vil at du skal komme hit. Sånn, ja. Nei. Jeg må være her nå, vet du. Det går fint her, Astrid. Det er ikke trygt for deg i Norge nå. ID registration, please. Here you go. Thank you. Ja, da er PST-sjefen klar for en liten utredning, og så åpner vi for spørsmål etterpå. Politiets beredskapstropp har i dag utført en væpnet aksjon på statsministerens kontor. Aksjonen var vellykket. Jesper Berg er frigjort fra gisseltagerne. Han befinner seg nå på et trygt sted og er i god behold. Alle gisseltagerne mistet livet under aksjonen. VG! Hvordan reagerer de russiske myndighetene? Russiske styresmakter tar avstand fra gisselaksjonen, så dette er på ingen måte en konflikt med Russland som nasjon. Hverken russerne eller vi forhandler med terrorister. Du nevnte i sted at Jesper Berg er brakt i sikkerhet. Kan du si noe mer om hvor han er nå? Jesper Berg er på den amerikanske ambassadebolig, og der vil han bli inntil vi kan garantere for hans sikkerhet på norsk jord. Ja, men hva mener USAs president nå om forholdet mellom Norge og Russland? Er Russland på vei til å bli det nye verdenspolitiet? Det har jeg ingen kommentar til. Please, sit down, Mr. Djupvik. What communication did you have with Norwegian representatives? I spoke with the police during the negotiations. No one else? Were you told to keep negotiating until they managed to kill our citizens? No. I offered my help because you didn't want to get connected with the terrorists. They contacted me because they wanted me to establish a dialogue during the kidnapping. I accepted because I want a peaceful relationship between the two nations. Miss Sidorova, if I knew they intended to kill Andrei, I would have warned him. You're suggesting Norwegians misled you? Yes. Ты не можешь ему доверять, он должен быть отстранен. Он лжет нас. Я сама буду решать, кому мне доверять. Он лжет нам. Он просто шпион. Спасибо. Я учту ваше мнение, вы свободны. From now on, you tell me everything, Hans Martin. Yes. Thomas var ikke i Finnmark, han var i Russland. Jaha. Hvordan vet du det? Han ringte til Maja fra et hotell i Murmansk. Fra det nummeret. Hva tror du det betyr? Nei, det betyr jo det du sier. At han sannsynligvis var i Russland rett før han døde. Dere tror fremdeles at det var en ulykke? Vi skal selvfølgelig sjekke ut det her, men sånn som det ligger an nå, så har vi ikke noe bevis for at det har skjedd noe kriminelt i hvert fall. Hva tror du da? Vet du, jeg skal kontakte deg så snart jeg vet Vær så snill.
Bare si hva du tror. Jeg personlig tror ikke at mannen din døde i en ulykke. Jeg tror at noen med trening og ressurser har fått det til å se slik ut. Hei, vent. Салат можно? Тоже. Could you please clean up this mess? We're about to open. Vente. Vent, hva er det som skjer nå? Du må få de ut. Men de har ikke noe sted. Bare få de ut, ellers så ringer jeg til politiet, ok? Она нас выгоняет. Он говорит, что если не это, то она позвонит в милицию. Так что... У нее муж. Ну и что? А нам что делать? Ну нам что делать? What did he say to you? Tell me, what were you saying? Tell me, what were you saying? I reminded him that you just lost your husband. God dag, Deres Majestet. God dag. God dag, Deres Majestet. God dag. Ja, vær så god. Ja, regjeringen samlet? Et øyeblikk, Deres Majestet. God dag, Deres Majestet. God dag, statsminister. Godt å høre stemmen din. I like måte, Deres Majestet. Jeg forstår at alle er kommet til enighet. Ja, vi er det. Deres Majestet, jeg ønsker å informere kongen om at regjeringen er igjen samlet og ønsker å fortsette. Det gleder meg. Den første sak vi vil foredra er en ekstrabevilgning til å hasteoppføre flere mottak for ulovlige innvandrere. Vi ønsker å etablere minst ett mottak i hvert av landets fylker.